er vi på vei til båten. Og vi har lånt oss en bil. Den har en radio som ikke fungerer. Den lyser på oil. Nei, det feil da. Nå det feil? Ja. Og bakluka får du ikke åpne, den får du bare åpne innenfra. Men, jeg har takboks. Jeg har fulgt opp bilen til randen. Jeg vet ikke om det går an å se på videoen, men det er så godt som stappfullt. Så, siste bilturen fra Oslo til Ølen. Preben og Tørres og Pia har kjøpt katamaranen Urge Explorer. Vi skal seile til Karibien. Nå har turen endelig startet. Jeg er så forbannet på jævla batterier som piper! Satan! Nå! Det er fiksest. Må finne ut hvor han er. Her er full ryddings. Jeg tror dette er rett betegnet som ryddingen, men... Ut med alt! For å få kontroll på hva vi skal ha hvor. For å stekke på best mulig måte. Oi. Blir det ordnings? Jeg mistenker til denne her. Ah, bytta ikke du på den før nå sist? Nei, jeg tenkte at den hadde andre batterier. Ah, ok. Men hvor var de andre batteriene nå? Pip! Pip! Come on! Pip! Hva gjør vi nå, Preben? Nå har vi flyttet oss 10 meter fra brygga. Og så skal vi... teste den gamle livbåten vår, som vi skulle ha 16 000 for å ref-sertifisere. Så den blir treningsflåte for oss. Ja, Pia, hva er det du driver med? Nå skal jeg gjøre klar redningsflåten, fordi båten synker! Nei! Ah! Så vi... nå er det bare en flik av båten igjen, som dere ser, som jeg står på, og resten er under vann. Så da er det på tide å gjøre klar livbåten i dette uværet, langt ut på havet. Kjenner du at det skulle skje? Hva driver du med nå egentlig? Nei, jeg trodde det var dette tauet man skal feste til båten. Nei, det er for å starte den. Inni her er det masse greier. Ja, det er vel alt vi skal ha da. Ja, men det må jo ikke dette ut. Åja, her er det tauet jeg driver over og drar i. Ja, og det går vel ut på enden der et eller annet sted. Drivanker, var det? Drivanker, Teve! Ja. Man må passe på at han ikke liksom alt dette ut, og det er jo litt... Så man skal dra i den... Først så skal jeg ut med den, og så skal jeg dra i den. Ja, altså i utgangspunktet, den andre her, så har jo... Altså den vi har her borte, den har jo en sånn flik ut med et tev som du fester, og så kaster du hele dritten. Ja. Mens det er jo tydeligvis... Men denne, da må man liksom dandere først. Stormen øker på, og det er bare litt igjen av båten. Jeg må oppi, tenker jeg. Det tror jeg også. Men du må jo ut i vannet. Må jeg det? Ja. Ja, du kan jo ikke jukse. Du må jo kjenne på hvordan... Det er jo å stige der og sånn, mest sannsynlig. Ok. Åh, det er så bra. Nei, ja, faen, det er veldig.
jævla kjempebra for henne. Ok. Hvor er stigen nå? Jeg tror det er sånn kan du dra den ut, tror jeg. Er det ikke sånn du kan dra ut? Jeg kan ikke spregne. Oi! Shit! Gikk det bra? Ja. Det var bra du ikke akkurat tok med deg dronen her i tillegg. Ja, jeg håper. Jeg tror den er jo lagd for å holde seg da, for nå henger jo de der posene ut under her. De er jo lagd for ballast, liksom. Men få den helt over, da. Det var ikke så jævla lett. Ja, for den, den her er jo gris. Ja, det henger masse vann på baksida. Hva er det som skjer her, da? Hva er det dere har gjort? Vi har sett oss nødt til å forlate båten. Ja. Ja, 10 meter fra brygga, og så fikk vi packeren. Ja, vi fikk packeren. Hvor er Valium? Vet ikke. Ut med livbåten. Ja, ja, men hva dere har startet julegavåpen? Vi ser at det er ikke så langt fra land, så vi tror vi kan ro sånn. Ja, ja, ja. Det er litt interessant å se hva som er her. Ja. Jeg innså nettopp at... Ja, kan dere ikke ta en liten gjennomgang? Jo. Jeg innså nettopp at her så var det en slange. Og det tror jeg har funnet ut er til å samle regnvann. Ja, for du kan aktivere det på utsiden, sikkert. Ja, det er en sånn lomme der, og så tipper jeg kanskje den der her er til å samle det i, da. Kan det hende? Ja. Ja, ok, for da gjør du bare. Sånn, ja. Det må jo testes. Ja, ja. Ja, ja. Bedre enn ingenting. Se der, da. Her har vi pumpe, hvis det skulle bli litt lite luft. Så er det jo... Hva er det du har funnet i nå, da, Preben? Sven Oceans Emergency Drinking Water. Mm. Det må jo smake på en, om ikke det. Det var jo medium kvalitet. Det er ikke det at noen fryser da? Eller er det bare... Det er lesestoff. Ja, det er aviso fra 2011. Det er lesestoff. Nei, men det er, jeg tror det er manual for hele flåten. Ja. Life. Saving signals, redningssignaler, ja, på forskjellige språk, da. Her er det på dansk. Ja, ja. Mont-i-nese-metoden. Mont-i-nese-metode, var det? Ja, det står det. Mont-i-nese-metode. De gjør det litt annerledes i Danmark. Tips nummer 1. Sett drivankere. Åja, det har vi ikke gjort. Nei. Så er det tips 2. Det svarer jo på spørsmålet hva det var. Det var svamp, det der greiene. Ja, det var svamp. Ja. For å vaske båten. Hvis det er vann i flåten, ta hurtigst mulig å lense ut. Og det er øsekar og svamp i flåten. Ja. 3. Er det radioapparat ombord? Rigges det til etter medgivende anvisning. Punkt 4. Pust gummiflåtens dobbelte bunn opp. Nei, det må du ikke. Og bunnen er anbrakt en ventil, og der finnes... Det er jo dansk, det er derfor... Dansk les på norsk. Det pustes så meget opp at man ikke kan merke sjøens slag gjennom. Oi, oi, oi. Så fremt værforholdene gjør det nødvendig, lukk flåtens åpninger. Du får lukke den ene da, for å bare demonstrere. Hvis det er søsyge med oppkastninger, bør man dog ikke lukke helt. Sørg for at øsekarret er tilgjengelig for de sjøsyke. Det er ikke for isolasjon, eller? Ja, kanskje. Det har man også telt. Kanskje det er for at da blir det ikke så vått igjennom hvis det regner. Ja, eller det blir ikke så klamt. Det var jo digg da. Eventuelt føyetøy, frakker eller lignende bør spredes ut over flåtens bunn. Det er viktigere at have noe under sig enn over. Men sørg for at bunnen er så tørr som overhodet mulig.
Du tar speilet, og så er det hull i speilet. Og så kan du se gjennom, hvis du ser gjennom hull i speilet og hull i den du holder foran, så kan du sikte på hvor du skal treffe. Ja. Hvis plassen tillater det, sørg da for at så mange som mulig kan komme til at ligge ned. Etabler en vakt, således at en mann har til oppgave å holde utkikk. La den annen have til oppgave at tørre fortetningsvann opp med svampen. Utlever ikke noe mat første døgn. Herved vannes kroppen til et mindre forbruk. Å, ja. Ok, så ikke, du skal ikke spise første dagen der? Nei, da vender kroppen seg til mindre. Det er litt kjeller da. Det er veldig dårlig start på... ja, føler deg dritt fra start, liksom. Ja. Så vi håper egentlig bare at vi ikke skal måtte bruke dette her nå. Ja, det blir veldig kjedelig med maten. Ja, veldig kjedelig med maten. Men kanskje vi skal ta med oss ekstra mat? Ja, men det kan jo være lenge. Du kan ikke bruke opp maten likevel. Nei, altså det første døgnet må du jo fortsatt ikke ete. Nå drar vi! Det ser jo helt jævlig ut med vattnet. Jeg fikk frysninger. Ja. Det var litt sånn her, tror vi er forstående. Ja. Da blir det et år på tur! Ship ahoy! Ship ahoy! Tut og kjør! Oi, så mange som har møtt opp for å si farvel! Hallo!